President, tilbakemeldingen fra de som jobber med spiseforstyrrelser etter 2 år med pandemi er urovekkende. De som tar kontakt for å få hjelp er yngre enn før, sykere enn før, og det er flere enn før. Høyre foreslo derfor 10 millioner til økt kapasitet i lavterskeltilbud og behandling av spiseforstyrrelser. Det er derimot ikke en del av regjeringens enighet med SV. Hva vil statsråden gjøre for å snu utviklingen, og vurderte statsråden ekstramidler til hjelp med spiseforstyrrelser i regjeringens krisepakke? Statsråd Ingvild Kjerkol. President, jeg deler representanten Bruflots bekymring for økningen i omfanget av spiseforstyrrelser under pandemien, spesielt hos barn og unge. Koordineringsgruppa for sårbare barn og unge under pandemien, som ledes av Bufdir, har ved flere anledninger siden desember 2020 varslet om økt press på helsetjenesten som følge av psykiske problemer og lidelser hos barn og unge, og herunder også da spiseforstyrrelser. Regjeringen Solberg hadde jo således god anledning til å fremme ønsket forslag, blant annet i sitt ordinære budsjettforslag for 2022, og det gjorde de ikke. Psykisk helse det er et satsingsområde for vår regjering, og vi har planer både på kort og lang sikt, og dette er klart markert både i Hurdalsplattformen og i budsjettet for 2022. Styrking av psykisk helse og tverrfaglig spesialisert rusbehandling, såkalt TSB, er ett av 3 hovedmål i oppdragsdokumentet til helseregionene for 2022, og tjenester til barn og unge er et område som er særlig prioritert. I årets budsjett så foreslo vi å øke grunnfinansieringen i sykehusene med 350 millioner kroner i årets budsjett, slik at det kan legges til rette for økt behandling i psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert behandling. Det er også avsatt 350 millioner kroner til lavterskel helsetiltak, deriblant også nye samarbeidsteam av ulike slag. Vi har FACT og ACT og FACT Ungteam, kompetanseutvikling, hjelpetelefoner og rådgivning om spiseforstyrrelser. Barn og unge er altså et prioritert område for denne regjeringen. President, regjeringen ser at det er behov for en mer langsiktig og systematisk satsing på psykisk helse. Derfor så har vi varslet en opptrappingsplan for psykisk helse, og det arbeidet er i gang. Og jeg kan love at barn og unge vil få en solid plass i denne planen, som vil omfatte både forebygging, lavterskeltiltak og spesialiserte tjenester. Ja, president. Takk, president. Det er jo flere fagfolk som også sier at de er overrasket over den raske økningen. Og så er det heller ingen tvil om at når pandemien blir lengre, så blir også utfordringene større. Det er ikke, altså, årsakene til spiseforstyrrelser er jo riktig nok sammensatte, men man kan jo tenke seg selv at når man ikke har kontroll over hverdagen, ikke har kontroll over når ting blir som vanlig, ja, så tar man kontroll over det man kan. Og i dette tilfellet er det mat. Men hvis jeg forstår statsråden riktig, så er det da altså ikke sånn at man setter inn konkrete tiltak akkurat mot spiseforstyrrelser. Og jeg mener heller ikke at jeg fikk noe svar på om statsråden vurderte ekstramidler til hjelp med spiseforstyrrelser i forbindelse med krisepakkene som ble vedtatt av Stortinget. Statsråd Kjerkol. President, vi er nok helt enige om det her utfordringsbildet. Men jeg forstår representanten fra Høyre dit hen at det er disse 10 millionene til økt kapasitet i lavterskeltilbud, som er Høyre sitt svar. Der er jeg nok ikke helt enig. Vi mener det må en styrking til av psykisk helsevern, og det har vi levert både i kroner og øre gjennom tilleggsbevilgningen, også den kriseproposisjonen som har gått gjennom Stortinget nå med 1,5 milliard mer til sykehusene, og også gjennom oppdragsbrev med tanke på å styrke psykisk helsevern og gi alle som møter barne- og ungdomspsykiatrien en vurderingssamtale, som også er veldig viktig. Så har vi også en økt satsing både i kroner og øre og gjennom forventninger og tilskuddsordninger til lavterskeltilbud. Bruflot.
Ja, president. 10 millioner er et strakstiltak i en krisepakke som gjaldt akkurat nå, fordi pandemien ble enda litt lenger, og det ble enda litt flere nedstengninger enn man trodde. Og vi er nok helt enige om at det må mer til, og at det må flere langsiktige tiltak til. Men psykisk helsevern er jo stort, det er sammensatt, det er så utrolig mange grupper. Og så tar vi inn rus også, og det er jo grenser for hvor mange ganger vi kan bruke de samme pengene om igjen, og si at jo, men alle disse tingene, det skal gå til denne gruppen, og denne gruppen, og denne gruppen. Men jeg hører likevel ikke noen konkrete tiltak som går på lavterskeltilbud for de med spiseforstyrrelser, og få unna køene som nå går opp. I tillegg vet vi at man ønsker å fjerne fritt behandlingsvalg, uten at vi vet hva det skal erstattes med. Så jeg vil si at for min del så er jeg ikke betrygget på at dette at det settes inn konkrete tiltak akkurat mot den gruppa av unge mennesker med spiseforstyrrelser. Det synes jeg heller ikke at jeg får noe svar på som tilsvarer noe annet. Statsråd Kjerkol. President, jeg er litt usikker på hva egentlig representanten spør om meg, for det at jeg hører man ønsker å bruke fra Høyre sine prioriteringer 10 millioner kroner på lavterskeltilbud som skal hjelpe dem som har spiseforstyrrelser. Men utfordringsbildet er jo litt sånn at vi ser en økning i dem som har et alvorlig forløp. Og da mener jeg det er viktig å styrke psykisk helsevern, sånn at man får riktig hjelp til dem som er alvorlig syk. Så har denne regjeringen prioritert store midler til lavterskeltilbud, også til spiseforstyrrelser, og kunne få hjelp og lavterskelhjelp for dem som har den type utfordringer. Men jeg mener det er viktig å sikre barne- og ungdomspsykiatrien kompetanse og ressurser til å møte dem som også har mer alvorlige forløp og trenger hjelp i sykehusene.